For meg og jeg ønsker alle sammen hjertelig velkommen til en Evertov-kveld med litt andre viser også. Og i dag har vi et relativt stort innslag også av svenske her, vet jeg, Evertov-elskere. Men også, som dere ser, dere har konkurranse av mange norske som elsker deres store viserutstyr. Og jo, nå i dag er vi 175! Og det er jo bra, det fortjener jeg at jeg skal ha. Jeg vil nå si at de som entrer scenen er Nissa Nyberget, som kommer her. Chan. Frin. Og Åge Haugan. Bra! Det var hinn, var det jeg skulle sagt. Det var noe som kaller hinn. Det er denne visa. Rundt. Strappbornborn, en liten by förutan gatan. Det ligger inte långt från det och det är platt. Nästan i kanten av den blå Atlanten. Och han pass bakom sig många hundra gröna bil. Dit kom jag ridande, en afton i april. För jag ville dansa tango. Mina herrer? Nej, aldrig trist, fröken Hugo.
Lisa Nyberger. Lars Lies. Stille tilnærming til dette her, fordi vi møter jo Rønnerdal, han sitter der for seg selv og filosoferer. Det egentlig ikke noe sånn kjødruttanvals dette her. I rovslagens fang på våren blommande ø, her låg våra klokka på strand. Og fra Sjaham, når du kommer til stykke. Det dere ikke som vet det fra før, er at Lissa bor i Sjaham og driver en musikkbarn her. Så der er det verdt å stykke innom hver helg. Det er noen som sier at det er lettere å gå innom tolv med den der.